Da kan vi vel egentlig bare knulle videre. Kan vi ikke det? That's what she said. Kids, I'm going to tell you an incredible story. The story of how I met your mother. It's kind of a long story, Quinn. Going to take a little bit longer than a minute. Have you met Robin? Have you met Mathias? Og hjertelig velkommen tilbake til How I Met Your Podcast og historien om Slapsgiving 2, Revenge of the Slap, episode 9 i sesong 5. Ja. Yes, og dette her er liksom litt unrelated, men hvis man ser på liksom videoen min på Discord på en måte, og hvis dette er plutselig lagt ut en eller annen plass, så kan man rette det, så ser det ut som at jeg har en mikrofon nede i venstre hjørne. Men det er egentlig bare en stol. Men det var altså artig. Ja, ja, det er en stol. Det ser ut som en, som et popfilter. Mm-hmm. Noen burde bare liksom tatt et bilde av det, og bare liksom, ja, lagt ut en eller annen plass. Men! Kanskje vi for fremtidige podcaster skal ha vår egen Instagram for podcast. Ja, det har vi snakket om med... Med tanke på en annen podcast som kanskje kommer i fremtiden. Mer sier vi ikke om det. Kanskje Radio Nordmedia burde skaffe seg en podcast. Eller litt mer aktiv på Instagramen, siden vi har Nordmedia på Instagram. Men at vi rett og slett har å gjøre som at Radio Nordmedia faller under der også. Kanskje. Så vet du hva? Den der kan jeg ta og putte i. Jeg kan kanskje putte akkurat dette her på den Instagramen. Må rett og slett ta et bilde. Men da kan du starte med å fortelle hva denne episoden går ut på, mens jeg tør å legge ut et bilde på Instagram. Det kan du gjøre. Vi nærmer oss jo slutten på 2009, og det er tid for Thanksgiving. Og Marshall, han har funnet den perfekte kalkunen, som han selvfølgelig greier å glemme i taxien, fordi han er så opprømt i telefonen med Lily. Og Ted og Robin, de kommer på besøk og har med en kalkun, men den er jo ikke bra nok for Marshall, fordi hadde de bare hatt hans kalkun. Men de forteller at de fant hans kalkun på hittegodskontoret, og da er alt bare fryd og gammel igjen for Marshall. Og det her er for øvrig første Thanksgiving i Lily og Marshall sin nye leilighet. Og han er så glad at liksom de har funnet kalkunen, så han har bestemt seg for at i dag så skal han gi det fjerde slaget til en av de. Fordi det er tid for Slapsgiving 2 Revenge of the Slap, som han kaller det. Og det her liker jo ikke barn i det hele tatt. Liksom sånn, hvorfor skal jeg bli banket i dag også? Så det er da, som sagt, duket for en ny slapsgiving. Og Lillys far kommer på besøk. Sånn helt uoppfordret. Og vi får se hvor fraværende han har vært. Og hvor fokusert han kunne vært på de brettspillene han har laget opp igjennom oppveksten til Lily. Og hun ga han det berømte You're Dead to Me blikket når han flyttet tilbake til foreldrene og forhindret dem i å flytte til Florida. Pluss at han fikk faren sin til å begynne å jobbe på mølla igjen. Og Marshall ber da Lily om å tilgi faren. Men det nekter hun. Og så får vi da se andre You're Dead to Me blikk, som for eksempel når den ene brudgommen hennes fikk en sånn You're Dead to Me. Nei, brudgom, hva jeg sier, det er jo ikke det heter. En av brudepikene. Ja, en av brudepikene. Fordi hun ikke var fan av Stroppløs. Ja, og liksom naboen deres, som stjal avisen. Og baristan. Ja, baristan. Som ga henne... Ja. Ga hun skulle bare om decaf, og hun fikk mer koffein i. Ja. Og
uansett hvor mye de diskuterer, så vil ikke Lily tilgi faren sin uansett. Så i stuen, der diskuterer jo Robin og Ted om hvem som skal få lov til å slippe barnet, så krangelen, eller krangelen på kjøkken og diskusjonen i stua går liksom om hverandre. Mens faren til Lily, han sitter ute i gangen, liksom, og venter på for at hun kommer inn. Og en av tingene som Lily irriterer seg over, det er jo liksom, vi vet jo at hun har ikke det beste forholdet til mor til Marshall. Og da kommer hun med liksom, ja, hvor klein de der familiesøndagene de har på Skype, liksom, hvor Marshall sitter der og holder sånn mannequin hånd henne og later som det er foreldrene når de ber, ja, ber bordbønn. De er litt vel close. Ja. Og Ted, han forteller at han er enda forelsket i Robin, men det er jo kun for å få lov til å slippe barnet. Og Robin, hun skjønner jo at det her er en løgn. For liksom, akkurat du sier det, kvinner du vil slippe barnet. Ja, jeg har veldig lyst til å slippe barnet. Og senere så får da Lily vite at det var Marshall som inviterte faren hennes til å komme. Ja, og Mickey blir jo sendt på gangen og alt dette. Og da kommer jo Marshall ut til Mickey på gangen, og så, it's just gonna be like 5 more minutes, og så. Hopefully soon, amigo. I'm fighting a losing battle with hemorrhoids here. That's one of the diseases? No. Ja, men det er jo det spillene kommer med nå. Det er jo diseases. Og en av tingene som Lily sier er at Marshall, that man broke my heart every single day for 20 years. Og da er det jo klart at hun ikke vil tilgi han. Og Robin, hun, Robin og Ted, de krangler da fremdeles, og hvem som får lov til å slippe barnet. Og det hele konkluderer da med at Marshall inviterer Mike inn, for han kan ikke sitte på gangen hele tiden, og da drar jo Lily. Mickey, ja, sorry. Og gjengen, de spiller da Diseases. Mens Robin og Ted som deres krangler, Marshall vil dra og finne Lily, mens faren til Lily er med, ja, kom igjen, vi spiller Ted. Kom an, galleblæren din sprekker snart, du må gjøre noe. Og det ignorerer jo de, og de drar jo diskusjonen, jeg vil slippe, jeg vil slippe, jeg vil slippe. Og når Robin sier, I've never slept barnet above the waist. Så det er jo, og det her går da såpass langt at galleblæren sprekker og oversvømmer bord og kalkun med en blanding av kinesisk maling og hestegalle. Ja, og det er liksom at du får det på kalkun som du skal spise. Det er ikke veldig hygienisk. Nei. Og da gir jo Marshall hans your dead to me blikk, og Mickey sier at Lily gjør det bedre. Og han kaster da Mickey ut og drar og finner Lily. Og Marshall finner henne på den lokale kaffeshoppen hvor hun har fått vite at den baristan som hun ga You Dead To Me er faktisk død. Han har dødd. Liksom, hun har så dårlig samvittighet at liksom, han som ikke betydde noen ting for meg. Og da ser du kona hans begynner å gråte i bakgrunnen. Hvordan vil jeg da føle det når faren min er død? Så hun tilgir Mickey, og de skal spise middag sammen. Men vi har enda ikke fått finne ut hvem som får lov til å slippe han. Og da liksom, Robin sier, ok, gjør det du, Ted. Men Ted klarer det ikke. Så gjør det du, Robin. Robin klarer det ikke. Ok, gjør det du, Mickey. Mickey klarer det ikke. Og da er, ja, du, Lily. Ja, og så klarer ikke Lily det. Og da sier liksom Marshall, det var det her jeg planla. Dette sleppet skulle bringe oss alle sammen nærmere. Og det gjorde vi. Så barnet, du skal ikke sleppes i dag. Så han, barnet han har blitt knytt fast til en stol så han ikke skal rømme. Så han redder seg opp, å takk Gud, det her var det beste. Og så slipper Marshall til han. Og bare, det er fire!
Og så da, med det her, så får vi da se en episode slutter da med en reklamefilm for det neste spillet til Aldrin Games, som da er Slap That. Et av de få spillene som gjorde det bra. Ja. Og det var episoden kort og greit. Jep, og jeg har ikke noen notater på denne episoden. Ok. Så da kan vi egentlig bare gå videre. Da gjør vi det. Oh, walk of shame, walk of game! Word up! Og da på tide med Wall of Shame, Wall of Game. Den var først bestemt med Wall of Shame. Ja. Jeg har stått Ted. Fordi han burde egentlig bare ha gitt slaget til Robin til å begynne med. Med tanke på at han har jo slått Barney før i skrittet. Og Robin fortjener det jo mye mer ettersom at hun har hatt en tøff tid. Og liksom, ja, jeg synes egentlig at Robin egentlig burde fortjent å få sleppet til å begynne med. Og at Ted egentlig er litt for egoistisk. Liksom, han vil slå Barney en gang til, liksom. Ja, jeg har tatt Robin. Det er liksom litt på grunn av at jeg føler at Ted har gått gjennom mer dritt enn det Robin har på en måte. Altså at det med barnet er litt nyere. Men liksom, det må bli lefrodialt og alt det der. Det er hånt han lenge, blant annet. Men det er jo i teknisk sett ikke barnet sine feil. Ja. Men, og på å si... Men så var det liksom at barnet tok og liksom gikk for eksen til Ted og sånt, og det er liksom, det er en veldig ille ting å gjøre. Ja. Men, og på å si, nei, vi trenger ikke dra det ut. Vi kan gi den til Robin. Ja. Men ingen av de var særlig sterke i denne episoden, kan man vel si. Nei. Men... så jeg kan si såpass at jeg har ikke sett på World of Game for, synes det sant. Nei, ok. Men da vil jeg bare, skal jeg ta World of Game? Ja. Jeg har satt Marshall, siden det er han som samler gjengen gjennom dette sleppet. Han fikser forholdet til faren og Lily, og selv om han pinet barnet litt vel lenge, så synes jeg at Marshall er liksom den, altså han er liksom nøkkelpersonen i denne episoden. Ja. Dette er en episode som jeg føler at det er vanskelig å kåre World of Games enn egentlig. Men jeg endte opp på Lily. For det var jo hun som roet ned Marshall når det klikket på Marshall. Og sånt. Og hun har en god grunn til å være forbannet på Mickey. På grunn av at Mickey har ikke vært en veldig god far store deler av oppveksten utenom de aller første årene, men det kommer vi tilbake til. Mm. Så utenfor det vi kjente Mickey nå, så er han en veldig dårlig far. Det er han. Så det er liksom, det er forståelig at det er ikke alle som har lyst til å ha foreldrene sine med på tenkskriving og sånn, siden noen hadde litt dårligere greier. Men jeg tenker at Marshall kan jo få dette. Ja, vi kan gi inn til Marshall. Mhm. Hva har du på Legendary Moment? Der har jeg alle brettspillene som faren til Lily har kommet på da. For noen av de høres jo veldig spennende ut. Mm. I brought diseases! Så det har jeg. Hva har du? Ja, mitt er dette her med i... Nei, når vi får at den der baristaen er død, og liksom Lily sier... Så at han død, han for meg egentlig ikke betydde noen ting for meg, og sånn at bare kunne bare begynne å grine, sånn at det bare sånn. Ja. Åh, det er så gull moment. Det er litt sad, men det er samtidig et gull moment. Det er det. Det får meg til å flire hver gang. Og da vil jeg gjerne høre hva du har på karakter. Yes. Jeg la meg på en 8 på denne episoden. Mhm. Men jeg har ikke skrevet noe grunn hvorfor. Nei, jeg skrev heller ingen grunn hvorfor. Under den også lagt den på en 8. Yes, det gjør saken ganske enkel.
Og nå er vi på 8,5555 på ja, okay. karakter. Det så det har sunket litt siden sist, men det kan enda bli en den sterkeste sesongen. Den er forholdsvis en av den sterkeste sesongen, men det er ikke mulig at resten får 9 pluss. Ok. Av episoden nå. Det skjer ikke. Da begynner jeg å lure. Hvis alle i neste episoden der får 9 eller mer. Tenk om alle kunne få 10. Men det kommer det aldri til å skje. Det er nok aldri en sesong som kommer til å få 10. Bare så straight 10 i det. Ja, tenk en sesong der liksom alle 10 i episoden bare var samme. Mm. Men, sånn er det. Jep. Men da hadde vi hatt på en måte en ny sånn sin, da hadde vi sammenlignet de med hverandre. Så det har mye med å si hva de er rundt om. Ja. Og neste gang så er det jo rett og slett The window is open. The window, ja. Og da kan folk lure på hva slags vindu er det som er åpent. Er det rommet til Ted? Er det McLaren som ikke har lukket vinduet? Eller er det noe helt annet? Jep, og da må du bare huske på, før vi slipper inn The Platinum Boys, så bare husk på dette her, make adjustments, go get it energized. Det må de huske, og med de kloke ord, så slipper vi inn Platinum-guttene våre. If he needs a ride in the middle of the night, or he tells some chick that he lost his sight, you must always comply, even if she starts to cry, and there's nothing you can say, it's the bro code, code, code. Like if you meet a chick that your buddy tampered with, you must never approach her with a 10-foot stick. These are just a few rules that we have as dudes, ones we'll never ever break, it's the bro code. Article 97. Where a bro went to college is going to kick his bro's college's ass all over the field this weekend. Yeah. Yeah. Viktig, viktig, viktig. Og da vi ferdig med dagens episode, egentlig. Ja, det vi. Og vi nærmer oss nærmere til Girls vs. Suits. Men The Window og Last Thing or Whatever er to ganske gode episoder der også. Det er de. Og The Window, det er en litt sånn stressende episode. Ja, det kan du trygt se. Jep. Rett og slett. Og med det så kan vi bare si tusen takk for at du hørte på oss. Enten om det var live på Twitch eller i opptak på YouTube, Spotify, iTunes, din favoritt podcast og rap. Og når vi snakker om iTunes, ta og gi oss 5 stjerner der du vil. Og så ta og følg oss hvis du kan ta og følg oss. Og sjekk ut linken i beskrivelsen til discord.nordermedia.no, som er vår Discord-server. Ja, for der kan du snakke med meg og Mathias og hundrevis av flotte andre golfkortelever. Du kan spille med oss, chatte med oss. Kanskje du finner en god venn i introduksjonsrommet. Eller hvis du er riktig så heldig, kanskje du finner en platinum boy, girl, eller whatever, i vårt populære datingrom. Og da, med de bølger da, så kan man si at jeg er enda Mathias. Og jeg er enda Robin. Og dette her har vært historien om Slapskriving 2 Revenge of the Slap episode 9 i sesong 5. Kids, I'm gonna tell you an incredible story. The story of how I met your mother. It's kind of a long story, Quinn. Gonna take a little bit longer than a minute.